Og den neste som skal opplyse og kanskje også utfordre oss professor I statsvitenskap ved Universitetet I Tromsø, Synnøve Jensen. Og hun har forsket spesielt på vilkårene for lokaldemokrati I kommunene, sett på offentlig politikk, med særlig vekt på samhandlingen mellom det sentrale og det lokale styringsnivået. Og også Vestråling, opprinnelig fra Alsvåg, og har forsket blant annet på kommunene Hadsel og Sortland med 20 års mellomrom. Og da har hun sett på den politiske debatten og hva kommunene faktisk gjør. Og det kunne jo vært et interessant foredrag I seg selv, som jeg sikker på ville engasjert mange I salen. Kanskje kan du gjøre det en annen gang. I dag skal du I hovedsak ta på deg også rockanbriller, litt sånn hornbriller kanskje, og snakke om hvilke konsekvenser globaliseringen har for lokaldemokratiet. Titelen på foredraget det Lokalt handlingsrom, lokaldemokrati I en global verden. Vær så god, Synnøve Jensen. Takk skal du ha. Intet mindre. Tusen takk for en kjempehyggelig invitasjon. Det jo fantastisk det seminaret her som dere har gående, og det en institusjon som dere hadde nå i en mannsalder, omtrent. Og at det får det til, altså, det krever masse lokalt arbeid som veldig bra for å få dette til. Så det bra. Nå det jo etter lunsj, og jeg vet jo hvordan det da. Så jeg redd opp til dere alle sammen der. Hvis dere vil gå bak der og bekke dere litt, så jeg full forståelse for det. Men jeg skal prøve også, forhåpentligvis kanskje etter litt sånn at jeg holder dere våken. Så får jeg dra frem I stortromma og tromme av og til. Jeg skulle jo ha vært her I fjor også, men det gikk jo ikke. Pandemien som vi kanskje heldigvis til slutten på snart, en klar påminnelse om at vi en del av en større verden. Og at det globale angår oss lokalt. Så det en sånn forutsetning som jeg har. Altså, det vi en del av en større verden, og det har også lokale implikasjoner, et lokalt ansvar, og så videre. Det gjelder ikke bare pandemien som global. Økonomien global. Norsk økonomi veldig eksportbasert. Teknologisk, så opphever geografiske avstander. Og gjennomfør de møtene vi har hatt nå I denne tiden her, både kulturelt og I jobbsammenheng. Men det angår også det politiske området, som jeg synes har fått for lite oppmerksomhet. Det bare ruller og går uten at man enten ikke vet hva som skjer, eller at man ikke vil vite det. Og så, nei, vi får bare holde på sånn som vi gjør. Og det det som jeg tenkte å plukke og purre litt I. Som statsviter så vil jeg jo forsøke å sette søkelys på noen av de trekkene I tida som angår muligheten for lokaldemokratiske beslutningsprosesser I en global verden. Jeg har som nevnt studert innholdet I lokalpolitikk. Det ikke mange som har suttet og følt lokaldemokratiet når de diskuterer. Og det jo åpne møter. Og for å være litt sånn spydig, så vil jeg si at det like greit at ikke mange har møtt opp og hørt på det. Og det gjelder både Sortland, Hadsel og de andre kommunene vi var I. Og det et stort forbedringspotensiale. Men det en utfordring å få det til. For den måten å gjøre ting på arbeidsmåtene, det henger I veggene. Og du sluses inn som folkevalgt I en måte å gjøre ting på som gjør at du blir... Du får ikke diskutert de tingene som jeg synes som viktige I politikken. Så det kan man finne en måte å komme ut av det på. Eller skal vi bare synge som Egum, Mo gir vil tilbake? I annen tid, tryggere tid. Altså lokalt handlingsrom, altså, bare å si det, Sortland og Hadsel gjør ting. Man tror at kommuner kommuner. De gjør ting på vitt forskjellige måter. Uten at det så mye bedre den ene eller andre måten. Så igjen, det kan jeg snakke om en annen gang, og har vært her og snakket om det før.
Lokalt handlingsrom en forutsetning for lokaldemokrati. Det å sette dagsorden for viktige saker som angår sitt område. Kunne diskutere og sette seg preg på hvordan man vil ha det i sitt lokalsamfunn. Hva er det gode liv for oss? Hva er trivsel for oss? Hvordan vil vi at, hva mat skal de eldre få på sykehjemmene, de gamle hjemmene? Det er påfallende at slike spørsmål som har med det gode liv, hva er rettferdig å gjøre når media skal spørre om slike ting og se den maten de fikk på sykehjemmet, så spør de administrasjonen eller enhetslederen. De spør ikke politikere. Er det sånn våres befolkning skal ha det? Altså det å få inn politikken i dagliglivet, som jeg har sagt. Så lokale beslutningsprosesser som drøfter hva som er rettferdig å gjøre. Hva som er legitimt å gjøre. Og det er viktig fordi at det gjør at innbyggerne har mulighet til å kunne stille sine valgte politikere til ansvar. Kunne gi en offentlig begrunnelse for valg og prioritering som gjøres, og som angår hvordan vil vi ha det, hva er det gode livet hos oss i vår kommune? Eller og viktigast spørsmål om, har vi en rettferdig fordeling av ressursene i det vi har mulighet til å influere på i vår kommune? Diskuteres det? På alle de møtene jeg var på i sin tid om dette, så var det nesten aldri diskusjon om det. Og det vil jeg si er sånn kriterium på, er det bra eller dårlig det som skjer? Det at man aldri kom så langt at man diskuterte, jeg synes det er urettferdig å gjøre. Jeg synes at vi skal omprioritere og så videre. Så uten mulighet for å kunne ha mulighet til å drøfte slike spørsmål og dilemmaer som er kjernen i den demokratiske styringen, så overflødiggjøres lokaldemokratiet i stor grad. Det blir impotent og uinteressant. Og det sitter noen der, stakkars, i lange, lange møter uten å gjøre det som er kjerneaktiviteten til dem. Så skal jeg hekte meg litt på rockene, som var opptatt av nasjonalstaten og hvordan de er ulike, som Bernt var inne på. Så rockene skrev om nasjonalstaten og ville forklare hvordan de, sånn som jeg, skal si det med mine ord, de liberaldemokratiske systemene i Vesteuropa hadde fått ulik utforming, selv om alle måtte betegnes som demokratier. Og da er det som også han Bernt Hagveld sa, jeg bruker å si til studentene, i Vesteuropa så har vi mekka på demokratiet i flere hundre år. Fra feudalstaten og fremover. Vi har prøvd, vi har feilet. Det er ingen fasitsvar på hva som er våres måte å gjøre det på, at den er bedre enn andre. Så når vi kritiserer våre nye demokratier i øst, så har de mekka på dette i 20-30 år. Så det er en sånn forståelse for at de fort går tilbake til å være illiberale. Ytringsfrihet i trua, synet på menneskerettigheter i flere av disse landene, en politisert domstol, Polen. Så vil jeg si vi må ha tålmodighet med det og hente det inn igjen. Så jeg er jo en sånn optimist på vegne av de gode argumentene. Han så ikke nasjonalstaten, altså rockene, som historiens endepunkt, hvis ikke jeg har tatt helt feil. Langt mindre nasjonalstaten som den var konsolidert i Europa på den tida. Tvert imot, rockene ville mente at statene ville endre seg etter hvert som nye utfordringer dukket opp. Altså den middelalderske feudalsamfunnet sto til en type samfunn. Nasjonalstaten står til siden ved det moderne samfunnet, et liberalt demokrati. Så spørsmålet er, jeg vil si at klassiske liberale argumenter for nasjonalstaten utfordres i dag. Det står til en homogen befolkning
Men det noe, hvordan kan man lage demokratiske prosesser der man har et mangfold av identiteter? Og organisere på tvers av identiteter? Et mangfold av tilhørigheter. Vi har majoriteter, men vi har minoriteter. Kan man tenke seg at man må ha en ny type, ta nasjonalstaten videre, det nasjonale demokratiet, og at det i dag er tid for å tenke på at den har, for å sette på spissen, utspilt sin rolle. Så nasjonalstaten utfordres både nedenfra og ovenfra. Og integreringen i Europa kan betraktes som en mulig ny fase i stats- og nasjonsbyggingsprosessen. Det er sånn som Aarebrot også var opptatt av. Så vi kan se at nasjonalstaten som ramme for den politiske styringen utfordres, og at politikken på stadig flere områder må ses i et flernivåperspektiv. Kart og terreng. Vi er en del av en større verden, altså den globale globaliseringsprosessen. Både økonomisk, sosialt, kulturelt, så er vi ikke bare på ungdomshuset, vi er overalt. Globale ut- og politisk sammenfiltring, som jeg skal komme tilbake til, som nok underkommuniseres for mye på tvers av nasjoner, på tvers av land. Globale utfordringer, sånn som menneskerettigheter, krig, flyktninger, klima, pandemier, urfolks sin status, er ikke bare for ett land. Det er globale utfordringer som alle land må forholde seg til, eller bør forholde seg til. Det er bare å nevne noen få av slike utfordringer. Så har vi altså internasjonale konvensjoner, institusjoner og sånn til vi kaller det for transnasjonale nettverk som går over flere nivåer, og styringsstrukturer som vekst fram. Du har regionalisme, politisk, økonomisk, militært, du har EU, NATO, WTO, FN og så videre. Og vi har allianser og samarbeidsarenaer mellom lokale og internasjonale institusjoner utenom de tradisjonelle styringsorganene. Og dette vil jeg si er forhold som utfordrer de nasjonale og lokale demokratiske institusjonene, stat og kommune. Som vi gjennom valg er vant med å skal holde ansvarlig for beslutninger som tas. Det er de vi skal stille til ansvar. Men en sånn gjensidig avhengighet, der sammenhengen mellom beslutninger og territoriet de gjelder for, i mindre grad er til stede. Altså, noen har bestemt, men hvem er det som har bestemt? Det er noen lenger opp, og nå er det ikke gjerne staten, det er enda lenger opp som bestemmer. Så universelle standarder for hva som er rett å gjøre, bærekraftsmål, menneskerettigheter igjen, barnearbeid, likestilling, rasediskriminering og så videre, tas inn i evalueringskriteriene. Ikke bare for land, men også i økonomien, i kulturen, i idretten, der man markerer seg mot rasisme, for eksempel. Og for eksempel så oljefondet, som bygger inn sånne etiske retningslinjer i den måten de skal investere våre penger på. Som har føringer, ikke bare etiske råd, men også legger føringer på den enkelte, det man investerer i, at ser etter at hvis ikke det tas inn som bærekraftsmål, så melder vi neste gang at vi kjøper oss ut fra det. Og det er ikke noe, det er ganske alvorlig for en aktivitet. Vi ser også på klær man kjøper på hennes og møs, eller hvor det er. Det står at det er, de adresserer de nasjonale, eller globale standarder som har å gjøre med bærekraft og så videre. Så man er ikke bare smalt økonomisk, man er man setter ting man gjør inn i en større sammenheng. Denne situasjonen her kan imidlertid også oppleves som utflytende og uten grenser. Folk føler de ikke får være med og bestemme over eget liv og eget samfunn.
Så det, sånn så kan man si at det en polariserende tid som lett kan skape de og oss mentalitet og populistiske holdninger. Dette kan forstås som forsøk på å distansere seg fra det faktum at vi er en del av en global verden, og med det mangfold dette med, fører med seg. Altså, man vil helst være under det mangfoldet, og være den, sette på spissen, hvit etnisk nasjon. Den tyske sosiologen Ulrich Beck han hevde at globalisering leder til en ny form for nasjonalisme. En ny splittelse der eliten har hodet og sinn i det globale, mens bredere folkegrupper er knyttet til det nasjonale og lokale, til det nære og det kjente, tilvante. De forsøker å fastholde denne forankringen i situasjonen med uoverskuelige endringer, mens eliten vil trekke seg løs fra dem. Altså, det er en strekk i laget der, i hvert fall føler mange det, at noen har hodet en plass, og vi andre, vi skjønner ikke helt hva som skjer. Og det tror jeg er viktig å ta opp. Så nå synes jeg det går opp noen konfliktlinjer som også rockens sentrum-periferibegrep ville fange opp. Og i henhold til det lokale handlingsrommet, så vil jo det være mindre jo lenger unna sentralmakten man befinner seg. Er liksom mantraen her. Eller de som, som fatter beslutninger. De er langt unna, og vi er i periferien. Det er en sånn retorikk som man hører nå. Konfliktlinjer uten nyanser, som gjerne dyrkes ukritisk for å mobilisere velgere. Du har elite versus folk flest, populister. Du har universell internasjonalisme mot innadvendt nasjonalisme. Du har europeisk og global integrasjon mot nasjonal tilhørighet. Du har politisk establishment og folket. Det også settes opp, også opp mot hverandre. Og du har, som i England snakket om, eller i UK, anywheres and somewheres. Pluralisme versus etnisk nasjonalisme. Jeg vil si hvit i parentes. Du har moderniseringsoptimister versus tradisjonsforsvarere. Og du har reform versus identitet. Og du har sannhet versus konspirasjonsteorier, fake news, som man kan spinne på for å lage en virkelighet som, som man får noen til å tro er sann. Men den største utfordringen som vi har sett etter Trump-perioden, det er å kunne lage, for et demokrati til å fungere, det er å ha sannhet er sannhet. Hvis alt er sannhet, så er ingenting sannhet. Altså, vi de hele tiden. Og det fanges opp av et sånt sentrum-periferi. Så noen vil dyrke fram motsetningen de vil. Det er uten nyanser, og det er uten argumenter. Det er bare klisterlapper man setter på. De blir nostalgiske og tilbakeskuende og sier opp alle internasjonale forpliktelser, hører vi jo bli hevda. Spesielt noen partier mer enn andre. Mitt utgangspunkt er imidlertid at globale utfordringer fordrer globale løsninger, men at det samtidig er viktig å være opptatt av hvordan de liberale, lokale demokratiet kan sikres innflytelse lokalt. Det er viktig for å kunne sikre opp oppslutning og anerkjennelse for de prioriteringer som må tas. Så det kan også kalles vel legitimitet. Så globale utfordringer må også ha lokale svar. Og det synes jeg det mekkes for lite på. Og det var ikke noe som var tema i de fylkes- og kommunereformene. Tvert imot. Det kanskje jeg berør på slutten, men så selv om EU har satt seg preg på norsk politikk, så har halvparten av saken som er på dagsorden i kommunestyret og fylkesting, ikke folk kjent med at de er berørt av EU og EØS-reguleringer eller politiske incitament. Når jeg sier det til lokalpolitiker, så sier de, det har ikke vi merket noe til. Det er ikke sånn hos oss.
Så det liksom og så at lokalpolitikere enten ønsker ikke eller vil, eller blir ikke klar over dette. Og vi ser også den norske forvaltning, hvordan de hadde med NAV-støtte, som du kunne reise rundt med i Europa, som de liksom, nei, vi har en norsk måte å gjøre det på. Vi sammenfiltret med andre måter å se ting på, som, som kan for mange høres ut som, det bare idiotiske regler, det bare tull og tøys. Det ikke det. Det menneskerettigheter, det universelle verdier som står i sentrum. Som vi må finne våres måte å komme i tur, eller lokaldemokratiet. Så jeg synes det er lite bevissthet rundt dette som har å gjøre med demokrati, demokratisk underskudd. Og det har å gjøre med at både kommunereformer og spørsmål til EU jo noe som alle vil skygge unna. Og være del av en større. Det er nesten som at det er noe sånn, en del av skaperverket å ha det sånn som vi har det. Men som Rokkan også sa, vi må utvikle demokratiet for nye utfordringer. La meg bruke et eksempel som for å illustrere dette. Nordområdet. Det er jo noe som høses opp som det store. Det er del av et globalt politikkområde som er regulert av internasjonal rettsoppbygging og internasjonale avtaler som binder og gir føringer i lokale prioriteringer. Nye transnasjonale styringsformer er kommet til fordi utfordringer knyttet til for eksempel urfolk og minoriteter. Klima er også en annen viktig sak. Finans, flyktningstrømmer. Dette er alt globale som samtidig er som svarene like mye finnes lokalt som transnasjonalt, der oppe, felles. Miljø- og ressursforvaltning har også en slik dimensjon. Stadig flere av disse temaene involverer både lokale og internasjonale institusjoner som skal ta beslutninger som har lokale konsekvenser, sosialt, politisk og økonomisk. Og slike nye sånne, som vi kaller transnasjonale styringsformer innebærer at det tradisjonelle oppfatninger om at nasjonale eller lokale fellesskap er fullt ut suverene til å kunne bestemme egne handlingsbetingelser, er sterkt redusert. Statsgrenser har blitt mer porøse. Politisk beslutningsfatning foregår på flere nivåer. Lokalt, nasjonalt, overnasjonalt, men balansen mellom disse varierer over tid. I dag gir overnasjonale organisasjoner som EU og FN klare føringer på hva som man nasjonalt og lokalt kan foreta oss. Ingen stater bestemmer alene hva som skal gjelde for våre egne borgere. Og lokale beslutningstakere er helt avhengige av handlingsbetingelser som stilles overlokalt. Så derfor så synes jeg det med kommunalt selvstyre er en sånn som dekker over at i og med at kommunene er en del av et større hele, de har en viktig oppgave å bygge ut en velferdsstat som skal være lik service, like muligheter i alle kommunene. Om du er fra Berlevåg, Storfjorden, eller om du er fra Majorstua, så skal du kunne også være aspirant til Utenriksdepartementet. Men vi ser på kommunale barometer, store variasjoner i kvaliteten på kommunale tjenester. Så derfor så er det med selvstyre er en sånn, det er ved at vi er med, kommunene er en del, samme filtret med staten, og man spiller på, ikke om på samme lag, så er man jo i hvert fall samme filtret, at det også dekkes over. Altså når det er på grunn av at man er en del av et større enhet at kommunene er interessant. Så så til Rokkans utgangspunkt så kan man si at nasjonalstaten ikke er en del av skaperverket, den nasjonalstaten, men må ses på nytt ut fra de nye utfordringene.
Så jeg vil spørre, har vi å gjøre med begynnelsen på et vi kan kalle for på faglig postnasjonalt demokrati, der territorielle folk som et kollektivt subjekt, folket, med felles identitet, erstattes, eller bør erstattes, med et prosedyreprinsipp for demokrati, der søkelyset settes på prosedyrer for deltakelse, menings- og viljestandsdannelse på tvers av folk- og styringsnivå. Altså, vi må kunne, mener jeg, tenke å forbedre demokratiet ved å tenke at det er en mangfold av tilhørigheter der, ikke en tilhørighet. Og at tilhørigheter skifter, vi må ha noen andre typer krav til hva som skal gjøres, eller at vi er noe sånn, og de er noe sånn. Så nordområdepolitikk har så langt har hørt ut som en sånn en greie for stormakten. Nå er det stadig flere stormakter som vil opp der og være med i Arktisk råd. Kina er med, India. Nå er det plutselig blitt interessant, jo mer isen smelter, å være med der. Og da betyr det at man ikke snakker om, altså, når det gjelder nordområdepolitikk, da snakker man ikke om forholdet mellom nasjonale og internasjonale regulering og rettigheter. For hva slags konsekvenser har det for lokalpolitikken? Det har ikke fått tilstrekkelig oppmerksomhet. Det som skjer i nordområdene blir stadig viktigere for utviklingen ellers i verden, og motsatt. De ulike globaliseringsprosessene har konsekvenser for folk og samfunn i nord. Og det er det alt for lite søkelys på de dilemmaene og vanskelige valg dette vil by på i våre samfunn, både politisk, økonomisk og kulturelt og sosialt. Og det så rare er at fylkeskommuner og kommuner nevner så sjelden i disse spørsmålene som har med for eksempel nordområdene å gjøre. Hvem skal stilles til ansvar for de valg som gjøres i nordområdene? I hvilken grad kan vi som lever i nordområdene stille beslutningstaker til ansvar for de beslutninger som tas? Så få områder aktualiserer gapet mellom avtaler og reguleringer fastsatt internasjonalt og handlingsplikten lokalt som urfolks- og samepolitikken. Nye næringer ønskes ofte velkommen lokalt, men kan ikke gjennomføres for hvor som helst og på hva som måte som helst. For internasjonale rettsregler, fulgt opp med grunnlovsbestemmelser og andre nasjonale lover, begrenser kommunepolitikkens logikk om at de lokale flertallsinteressene avgjør. Så nordområdefokuset har derfor politiske implikasjoner både for forholdet mellom stater, men også forholdet mellom sosiale grupper og interesse internt i den enkelte stat i nord. Globaliseringen gir allianser og samarbeidsarenaer mellom lokale og internasjonale institusjoner utenom de tradisjonelle styringsorganene. Og dette utfordrer igjen de tradisjonelle nasjonale og lokale institusjoner. Og det blir en slags asymmetri mellom de som bestemmer og de som skal velges, slags sagt. Det er ikke en overensstemmelse mellom borgerne og de ansvarlige og beslutningstakere. Ja. Det blir en ubalanse. Ja, vi stemmer på de, men det er noen andre som bestemmer. Så sammenhengen igjen mellom beslutninger og det territoriet det gjelder for, er i mindre grad til stede. Og det er sånn som jeg synes man må ta med i diskusjonene om, man må kontinuerlig mekke på demokratiet, og da må det være en sånn en viktig ting å ta inn. Og vi har også fått en langt større kompleksitet i de valg og prioriteringer som må foretas mellom motstridende interesse og hensyn. Det er til knytting at utviklingen i nord har oppstått styringsformer og styrings, eller det kalles for governance-institusjoner, som har ulik rettslig og folkelig forankring. La oss se på for eksempel nasjonalt, kan man se at Sametinget og Finnmarkseiendommen kan leses om slike nye styringsinstitusjoner.
Dessa har begge forankring i ILO-konvensjon 169 om urfolk og stammefolk i selvstendige stater, og der Stortinget var den første staten til å ratifisere det. Denne påkoblingen av Sameting og FeFo til det Finnmarkseiendommen, altså, til det internasjonale nivået og ikke minst FN-systemet, helt sentralt for å forstå moderne norsk samepolitikk. Og internasjonalt så har du også Arktisk råd og barnsamarbeidet, som uttrykk for noe av det samme. Arktisk råd opprettet i 1991 som en utvidelse av det arktiske miljøsamarbeidet. Hovedfokuset på bærekraftig utvikling og miljø, og rådet etablert på bakgrunn av Ottawa-deklarasjonen. Altså, noe som lenger opp enn oss i 1996. Selv om dette ikke var en rettslig bindende avtale, og rådet ikke kan foreta beslutninger eller politiske vedtak som binder medlemslandene legalt, har Arktisk råd etter 2005 blitt stadig viktigere, og alle berørte land vil være med, og urfolk har fått tale dette her. Ambisjonene er å gjøre rådet stadig mer politisk potent. De nordligste fylkene har hatt en representant i delegasjonen til ministermøtet, men ifølge forskere så er det arktiske urfolksgruppene de mest aktive i rådet, og de har tale og talerett der. Og deres tema er hvordan og i hvilken grad lokal kunnskap, indigenous knowledge, som tids- og stedsavhengig, kan universaliseres og bli premissgivende for arktisk råd virke. Så dette er jo virkelig spørsmål som påvirker alle som bor lokalt. Så slike nye nordområdetemaer som tuftet på at problemer må finne en løsning over landegrenser, over kommunegrenser, i en avveining mellom majoritetssamfunn, minoritetssamfunn, urfolk, skaper ikke bare en gjensidig avhengighet, men også i noen tilfeller en gjensidig mistillit. Spesielt prioriteringer og fordelinger som oppleves som upopulære i lokalsamfunnet, eller i deler av det, og der man mener det gjøres urimelig forskjell med henvisning til rettigheter, vedtatt av for eksempel FN. Og generelt så vil jeg se den utviklingen der dette bygger under der slike de- og vi-holdninger. Det kommer til syne blant annet i oppfatningen at noen tar beslutninger som angår oss alle sammen, uten at de får ta del i disse beslutningene. Og der noen får det som oppfattet som privilegier, uten at man forstår hvorfor. Og det bør i langt større grad være et tema i nordområdediskusjoner. Hvordan slike internasjonale konvensjoner og en global rettsutvikling om både kultur, språk og rettigheter knyttet til ressursutnyttelse, hvordan skal det tas inn i lokalpolitikken så man får diskutert det? Det er ikke gitt hvordan rettigheter skal oversettes og iverksettes i praktisk politikk lokalt. Det er heller ingen fasit som må styre etter. I en global dagsorden vil bli betydningen å ha arena der retten til å ha rettigheter forankres også lokalt stadig viktigere. Altså det at noen har fått rettigheter, urfolk, gitt en annen plass, det er veldig viktig at det kommuniseres lokalt og at det diskuteres. Og man finner en måte å sette dette ut i livet som gjør at om man ikke er enig i det som skjer lokalt, så skjønner man hvorfor det skjer. Og det er sånn alt for lite vektlagt det å kommunisere, begrunne, argumentere hvorfor gjør vi det som vi gjør. Så at man ser at retten til å ha rettigheter samtidig som man gjør god avveining i forhold til andre hensyn, verdier og dilemma, som angår eget samfunn og egne livsbetingelser. Så kombinasjonen mellom innovasjon og nytenkning og tradisjon. Hvordan skal man få det til? Det er en viktig problemstilling som jeg synes man skal få lokale folkevalgte arenaer til å diskutere. Det er en måte å underminere den populismen som jeg synes er
ikke er konstruktiv. Så, og det, når Støre for eksempel kom med begrepet om havrommet oppover, og det var så flott. Ja, det kan tas ut masse interessante ting der og utnyttes av ressurser, men det får også konsekvenser for noen som sier at ja, men dette er jo midt i tråkket til dyrene våre. Og det må man diskutere lokalt. At, men her, det er noen rettigheter som kommer. Ellers så blir det bare spektakel, og det blir sånn underbygging av de og vi holdninger på et eller annet vis. Og det synes jeg at... jeg skal hoppe over slutten her, men der skrev jeg altså «Mind the Arctic Gap». Altså, se at det, har vi arena der vi kan diskutere ting som har å gjøre med hvordan vi skal gjøre det fremover. Og det synes jeg har vært alt for lite fokus i de reformene som må ramle alle de grøftene som de kunne ramle i. Og ellers diskusjon om oss i en større verden. Alternativet er jo at man stenger ned, går tilbake og ikke med i noe. Vi har sett det var prøvd i en presidentperiode nå. Det er ikke gunstig for oss, det er ikke gunstig for verden. Takk for meg.